Og riktig god fredag til deg. Ja, det fredag igjen. Jeg forstår nesten ikke hvor tiden blir av. Det går så fort akkurat nå. Jeg rekker akkurat å komme hjem før jeg skal ut og oppleve spennende ting igjen. For deg som fulgte med litt i helga, så var jeg jo i Sverige på det svenske årsmøtet for patchwork eller quilting, som kalles Rikstäcke. Og der, det som nå ser først hjemme, hei, hei, så hyggelig at det kommer noen på. På Rikstäcke så møtte jeg noen utrolig spennende damer fra Hemsløyden og museet som finnes i nærheten av der hvor vi var. Og hvis du har lyst til å se litt mer om det, så har jeg laget et blogginnlegg hvor jeg forteller litt om det som de hadde med og viste. Utrolig, utrolig morsomt. Det er ikke så ofte vi får lov å se sånn riktig gamle ting, og spesielt ikke når det tekstil, fordi det er jo litt skjørt, og de hadde handsker på hele tiden, disse damene som viste. Men de kunne jo så mye og forskjellig om de forskjellige kviltene som var der, så det var veldig, veldig gøy. Jeg har laget noen links til det de holder på med, sånn at man, hvis du har lyst til å se eller skal i nærheten der, så har du mulighet for å gjøre det. Nå ser jeg det er mange på, kjempehyggelig. jo, og så en ting som jeg ikke skrev i blogginnlegget, det var... jeg står på et av bildene, så står jeg foran en sånn en rosa kviltet, det de kalte for en stubbe. Jeg har den ikke på, fordi det var ikke lov, men hun sa, still deg bak der, så skal vi ta bildet. Og den stubben, det er faktisk et kviltet underskjørt som bruden hadde på seg når hun ble gift. Så det er litt ekstra spesielt, det var veldig gøy å se. Så mange flotte ting. Og det var jo mye annet morsomt å se også. Jeg fikk lov til å vise frem noen av kviltene som jeg lagde det siste. Her er noen av de. Det er Susie Quilts en del av det. Og så er det jo Helene Granhors sin krysserne som jeg fikk lov å vise frem. Veldig gøy å få lov å vise. Og mange hadde sett det på bloggen, eller sett meg fortelle om det. Så jeg tror det var noen som syntes det var litt gøy å se den live også. Det er alltid litt annerledes å se ting i virkeligheten. Fikk jeg kjøpt noe med hjem? Ja, det gjorde jeg. Ja, men nå har jeg faktisk stått og tittet ned i kassene som jeg hadde med hjem. Og jeg har to jelly rolls som jeg har kjøpt, som jeg ikke helt fant. Jeg regner med de kommer frem om ikke så lenge. Men... jeg skal vise en annen ting som jeg fikk med. Og nå advarer jeg, hvis du ikke liker hodeskaller og roser og den slags, så skal du lukke øynene nå, fordi dette stoffet her er fullt av det. Jeg har gått og ventet på det her. Det var et stoff som Ingrid og jeg tittet på da vi var i Veile på tekstilmessen. Og Ingrid har fått dette stoffet med hjem. Og jeg blir jo nødt til å sy en kjole av det. Det går jo ikke annet enn å gjøre det. Så det gleder jeg meg til. Men det blir ikke akkurat nå. Fordi jeg skal jo snart av sted igjen. Syfestivalen i Stockholm er nå til helgen. Og da pakker jeg ting med, ned igjen, og så drar jeg av gårde og er en helg i Sverige igjen. Kjempegøy. Og der oppe skal vi... ja, det jeg skal... jeg har et blogginnlegg som skal ut nå i helgen. Det er første del av hvordan jeg sydde min dindel. Hvis du har vært inne og sett blogginnlegget fra Rikstäcke, så har du jo sett når vi har hatt på oss dindlene. I det første delen så vil jeg fortelle litt om hvordan jeg har sydd den, og hvilke mønster jeg har brukt, og så videre. Og så kommer det del 2, hvor jeg tar og viser litt grann hvordan man kan sy disse knapphullene, som kalles passpolerte knapphull. Litt annerledes enn vanlig knapphull, men veldig, veldig flotte.
Så, men det kommer først I del 2, og det kom, den delen kommer nok etter at jeg har kommet hjem fra Stockholm igjen. Det går sånn litt I ketchupflaske for tiden. Det kommer en klump nå og en klump da, men ikke helt jevnt hele tiden. ja, veldig gøy for tiden at jeg har jo snakket litt om den, at jeg skulle lage en gruppe på syskolen. Og det har jeg ikke fått tid til enda, men det det neste som står på tapetet. Fordi nå ser jeg flere og flere begynner å poste på syskolen og si, nå jeg sydd denne kjolen, og så videre. Og det jo det som grunnlaget for å få en gruppe, sånn at vi kan dele at dere som syr etter noen av mønsterne som jeg viser, at dere kan dele bilder og så videre der inne. Så det kommer bare jeg kommer meg hjem fra Stockholm igjen. Ja... ellers så, ja, jeg tror jeg skal I gang med å sy en liten kvilt. Kveldene blir jo lenger nå, kjøligere, og da det deilig å ha noe over bena når man sitter og ser på TV eller Netflixer litt. Så det det jeg skal I gang med, også når jeg kommer tilbake. Som du hører, allerede mange ting I gang, så vi får se hvordan jeg prioriterer dette når jeg da velkommer meg hjem. Ja, men det tror jeg egentlig var bare sånn litt kort fortalt hva som har skjedd den siste uka, og hva som skal skje den neste uka. Så, men det ønsker jeg deg en riktig, riktig god fredag kveld, og så håper jeg du får en god og kreativ weekend. Kanskje får du en tur ute, får litt frisk luft, sånn at vi kan få litt ekstra kreativitet opp I hjernen vår. Så med det ønsker jeg deg en god fredag, så må du ha det godt inntil vi plutselig ses igjen. Hei hei!